God dag. Dette her er et lite gløs over Volda. Først ut skal vi ha en liten rapport på årets julemat. Årets julemat blei slakta. Popstjerna Rihanna og rockebandet Metallica tek VT i fotball til retten. Ifølge ei pressemelding fra popstjerna og rockerne skal årsaka være høglytte unger fra Volda stadion. Flere publikummere forlot konsertene på Årneset i sommer på grunn av løpske baller. Det ventet at VT i fotball må betale store summer i erstatning. To katter koset seg på Klepp i morgentimene da den første snøen kom til Volda. Her ser vi at to springer på isen, men skiller vek plutselig. Det var dagens gløs over Volda. Vi gløses på nytt i morgen. Soft brown eyes that seem to say, stay a while.